I dette tipset skal du få se hvor enkelt du kan spille inn en videomelding i chatvinduet i Teams. En smart måte å kommunisere og sende ut informasjon ut i bedriften. Så ikke gå glipp av dette tipset, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du spiller inn en videomelding i Teams. Det kan være en smart og moderne måte å sende ut informasjon på i bedriften. En spennende videomelding i stedet for bare tekst. Så her har daglig leder virkelig en mulighet til å nå ut til alle ansatte på en fremoverlent måte. Microsoft har bygget inn denne muligheten direkte inn i chatvinduet i Teams. Så alt du trenger er noen få klikk og et webkamera for å komme i gang. Som vanlig er det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan starte med å åpne Teams slik som dette. Klikk her på chat-ikonet som du finner på menyraden til venstre. Nå er det bare å finne en hyggelig person eller en gruppe du vil sende videomeldingen til. Men før vi setter i gang med å lage video i Teams, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Klikk først her på pluss-ikonet som du finner nederst på chatlinjen slik som dette. Deretter velger du ta opp videoklipp som ligger cirka midt på menyvinduet. Ja, nå er du sikkert klar til å spille inn en video, ikke sant? Ja, det er enkelt. Se her. Hei, hei, hei. Ja, her er jeg. Alt du trenger å gjøre nå er å klikke her på opptaksknappen som du finner her nederst midt på bildet. Da starter opptaket, og du kan gjøre din greie. Holde en spennende og inspirerende tale om tingenes tilstand, nye prosjekter eller kunder. Ja, budskapet er helt opp til deg. Når du er klar og du er fornøyd med innsatsen, klikker du her på opptaksknappen igjen, for ja, du gjettet riktig å stoppe opptaket. Er du ikke helt fornøyd, kan du klikke her og spille inn meldingen på nytt igjen. Så får du en ny sjanse til å levere budskapet ditt helt perfekt. Når opptaket er klart, kan du klikke her på anmeldelse. Ja, ta det helt med ro, du blir ikke anmeldt av Microsoft, med mindre du har tatt opp noe på videoen som du absolutt ikke bør ta opp. Her får du nå muligheten til å trimme opptaket litt dersom du vil det. Kanskje ta bort litt i begynnelsen og litt på slutten, eller deler som ikke ble helt sånn som du tenkte deg. Du kan trimme, dele eller slette klippet. Ja, helt opp til deg. Er du fornøyd og klar til å sende ut på Teams, så klikker du her på bekreft trimming. Slik som dette. Da betyr det at du er klar til å sende. Neste skritt blir akkurat det, å klikke send her nederst i vinduet, ja, så er du klar. Som du ser så jobber maskinen noen sekunder før meldingen kommer. Men etter en stund så ligger videomeldingen og opptaket ditt klart her i Teams-chatten din. Gjør deg klar til mange imponerte kollegaer som setter stor pris på at du er så tøff og moderne. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.